Hva du gjør? Hva du vatten plen? Eller hva du drikker til å slå? Hva du gjør til Lista? Oi! Fikk du vann i munnen? Hæ? Fikk du vann i munnen? Var det ekkelt? Hæ? Det blir ikke noe vann i bøtta når du tar ut slangen. Jeg tror du må legge den på plass igjen. Mor legger den på plass. Oi, ja. Kan ikke du ta den ut igjen? Så. Ikke ta den ut. Ta Lista. Hva du gjør nå? Ja, så lenge så du treffer bøtta, så er det greit. Bøtta. Skal du ha den inn i munnen? Ble du fornærmet nå? Ble du fornærmet? Må du gå da? Hæ? Tullehest.